at vi har opplevd forskjellige ting i helga, og lørdagsmorgenen så kom det en melding inn og skrev at jeg ble redd for i går. Jeg er helbredet i armen. Den var den ene, og den mennesket er ikke her reist. Og Solfrid preka om helbredelse, og mange ganger så tenker man, ja, skal hun bli be for meg? Men det var ikke Solfrid som var for deg. Det er bra. Jeg vil bare oppfordre, jeg kom bare på nå. Jeg var jo og ba for et menneske, for jeg tenkte, hun ville at Solfrid skulle be for henne. Så var Solfrid, hun var jo selvfølgelig opptatt, for jeg tenkte at hun tenkte, jeg kan jo be til Solfrid kjenne. Det var det eneste jeg tenkte. Så jeg ba noe tørt som jeg aldri hadde bedt for. Og plutselig så ser jeg denne mamma og sier, her får han seg. Hva får du? Blodproppen, altså. Amen. Og så sier hun etterpå det at, åh, men nå kan jeg slutte med medisin. Nei, hun skulle ikke slutte, men hun skulle gå til doktoren først. Så sluttet hun. Og tenkte, ja. Og nå når vi var i Uganda, så var vi jo nødt til å be for oss. For sånn som han sa, vi var kvit, og da trodde de at vi kunne det meste. Men de ba for folk selv, og vi fikk oppleve at folk ble helbredet. Ja. Hun leste ikke etterpå. Men det var unger som hadde malaria og glohet av feber. Du bare la hendene på dem og kjente at de ble kvar på høyre. Takk, yes. Og du ble helbredet. Yeah. Men, det skjer en helbredelse her. Er det noen som har lyst til å fortelle om det bedre? Jorunn, kom igjen, bare. Hva som skjedde med deg? Får du lov å fortelle deg? La meg komme hit. Du har ikke lyst til å komme frem. Ja. Har du ikke lyst til å komme frem? Nei, det er liksom dette med vi kjeier om Jorunn. Du hadde vondt i armen, du hadde vondt, du hadde vondt i et kne. Og det var en Arne som var her i går som fikk kunnskapsord om at det var noen som hadde vondt i et kne. Hvor kom det? Og det har vært flere som hadde hengt på deg. Og i går morgen så skjønte hun ingenting, for det var kneet godt og kunne rette seg ut. Ja, takk, yes. Men så sa hun jo i samme fart da, så sa hun det. Og forresten så har jeg jo hatt et brest i fotresta, i bein i foten, og det er plagsomt. Ja, ja, vi bøyde oss nå ned og la hendene på det, og var ikke du med på det? Ja. Og det ble borte? Ja. Ja, det ble det. Takk, Jesus. Ja, da. Og du gjorde den der nede, du ble bedt for i går. Hva så skjedde med hevelsen i foten? Den gikk ned. Fantastisk. Er det flere som har opplevd noe? Men jeg tror det er folk som har opplevd ting som har skjedd ting i dem, og de har tatt noen bestemmelser om ting. Og det var viktig. Og vi sier Gud ære. Jeg lærte i gamle dager opp at vi skulle liksom ikke fortelle så mye om det ble sammen. Da ble jeg borte og hørte sånn tull. Det var 10 spedalske som ble helbredet. Jeg fant det ut her. Og en kom tilbake. Og det var han som, og det var en samaritan. Han var en av de som ikke var, ja, han er sikkert spurt hva det var, men han kom tilbake. Og vittnet om og takket Gud og priset Gud. Jeg tror Jesus når han blir le av alle syrkingene våre, så jeg tror han er glad når vi kommer tilbake og lovpriser oss. Sånn som David, han lovpriste Gud, og fruen ble mannbisk. Hun synes han skjemte seg ut for han var konge. Men hun fikk ikke noe godt liv, hun. Han som var sur og grin og dreier så, jeg vet ikke. Men gleden skal ikke ligge i hvordan vi har det, sånn, utenpå. Gleden skal ligge i hvordan vi har det hjertet. Og det vet vi at det er mange som har det veldig trasig. Og folk sier, jeg skjønner ikke du kan være så glad. Du har så mye motgang, men gleden ligger ikke der, den ligger lenger inn. Det må vi ikke glemme. Ja, takk og lov. Lisbeth, har du opplevd noe? Vi har noen som kommer fra den varmere steden av Norge, der som er varmest nå, og her er vi nære med oss. Ja, vi reiser og besøker dem og noen av oss. Takk og lov! Gud er god, og han kan gjøre aska helbred i dag også. Han vil det hele tiden. Vær så god, predikant. Såpass, ja.
Ja! Rett i tid og ut i det. Takk, yes. Vær så god, predikant. Fru predikant. Kanskje det hjelper noen ting. Jeg skal liksom ha denne dyppdingsen her bare på grunn av kamera, ikke noe annet greier. Så hvis dere bare er litt tålmodige her, så ser det ble feil. Vi er helt normale, nye skapninger i Kristus. Ja, det har vært en utrolig helg, og det har vært liksom en sånn berg-og-dalbane for veldig mange. Det er mange som ikke er her akkurat i dag, som er på møter i egen menighet, som også opplevde mye i helgen. Og det er liksom noe med det at når vi kommer sammen, så kan vi ha forventning til at vi faktisk skal oppleve ting. Og som Id sa, så har det vært veldig alvorlige budskap. Og det er noe med det at vi må tale det som Gud legger på hjertet. Du kan ikke bare tale det folk har lyst til å høre. Du har lyst på, mange vil gjerne underholdes, eller bare høre en sånn fin bekreftelse på at alt er i orden i livet ditt. Nå kan du gå og fortsette å gjøre som du har pleid. Nei, for at Jesus han sa faktisk at når dere går ut, så skal dere forkynne omvend dere. Ja, omvend dere betyr faktisk fatta et annet sinn og tenk på en annen måte. Gjør ting, altså la sinnet ditt være vendt mot det som er der oppe. Og la, altså den som taler, han taler som Guds ord. Ikke som han føler, ikke som han tenker, ikke som verden sier, men som Guds ord. Og det er liksom noe med det at vår tale skal være på linje med, og vårt sinn skal være på linje med hva skriften sier. Og jeg satt her og tenkte liksom, kjære Jesus, hva kan man da på en måte dele med mennesker som har gått med Gud lenge? Og så tenker jeg, jo, så kom det her, noen av dere har hørt det, jeg har spurt dette spørsmålet før, andre har aldri hørt det. Men jeg spør det ut nå, jeg sier, har Gud forandret seg? Nei. Har Jesus forandret seg? Er han i går og i dag den samme ja til evig tid? Ja. Er han den samme som da han gikk på jorda og helbredet alle? Og satte alle i frihet? Han er akkurat den samme i dag. Det er jo, altså han er alfa og omega, begynnelsen og enden, det er liksom ikke noe imellom, det er liksom han er. Så det betyr jo det at når vi da deler om disse vitnesbyrdene om at han faktisk berører mennesker i dag, så er det, han har ikke forandret seg, det er vi som har det. Altså vi har på en måte sagt ja fordi at vi kanskje baserer ting utifra hva vi ser eller ikke ser. Men selv om ikke vi ser det, så betyr det jo ikke det at det ikke er sånn, og kan du si, Id, hun nevnte det at vi har jo vært da i Afrika, i Uganda, og dette her med å kunne komme tilbake og fortelle at jo da, Jesus er faktisk den samme der også, som han er her. Og ja, der hadde vi korstog, og der skjedde det, ikke sant, prosentvis, vi greide ikke å telle, for du vet at det er mørkt, og det er en del folk, og dette var ute i landsby, så dette var jo ikke liksom noe alla enorme kampanjer, sånn som Reinhard Bonk og alle disse har, men det dro så mange mennesker, altså på, de regnet med at det var det ene korstoget vi hadde, så var det vel, de regnet med i hvert fall minimum en 3000 mennesker. Og kan du si, når det er sant, så mange mennesker, så at tid blir helbredet, er jo helt nydelig. Men når du er da 35 på møte, og 10 rapporterer i Norge om at de er helbredet, det er en litt stor prosentandel. I forhold til, liksom, vi hører om disse enorme miraklene nede i Afrika, ikke sant? Det er gjerne 1, 2 og 3. Og så er det kanskje, ja, i hvert fall minimum noen tusen på disse møtene mange ganger, hvor disse store predikantene, disse svære, ikke sant, de rapporterer. Åh, det var så herlig, liksom. Vi hadde en som opplevde det, og en som opplevde det, og en som det. Så er det kanskje 10 av 10 000 prosentvis. Så har vi mye mer mirakler her. Vi har faktisk større. Altså det er noe med det at Jesus er den samme også i Norge. Han er den samme i Harstad. Han er den samme når vi er på Sortland, når vi er i Ballangen, når vi er i Skotselv, når vi er i Røyken. Uansett hvor vi er, han sa, Jesus er jo den samme. Det er jo noe med hva vi ser, altså det du ser i av deg. Og da tenker jeg liksom litt sånn, praktisk da i forhold til
en del ting. At jeg pleier å bruke meg selv som et eksempel, og det er ikke alltid det lureste man gjør, men jeg skal i hvert fall gjøre et forsøk. Og det at det kan jeg si, Jesus kan gjøre det sånn at vi ser bedre. At han jo like synlig hele tiden, men når du på en måte får på deg brillene, så ja! Det noe med det at Jesus, han kan gjøre sånn at synet vårt forsterkes, så vi ser han som han Og det noe med dette her med at det jo ikke meningen at vi skal være åndelig svaksynte, men det kan fort bli sånn noen ganger, fordi at det kommer at så troen kommer av forkynnelsen av det en hører. Og hvis du hører det så smått og dårlig, og det funker ikke, og nå legger du ned her, og nå legger du ned der, så gjør det noe med ditt åndelige gangsyn. Det gjør noe med liksom, det du ser. Men jeg ser jo ikke at Jesus gjør så mye nå. Jeg ser det ikke. Og så blir det sånn at vi kan på en måte bli sånn, at vi sliter med å se alle hans velgjerninger, og se det midt iblant oss. Det veldig viktig at vi vitner, at vi forteller, at vi løfter opp, at Gud faktisk nå midt iblant oss, sånn som han var tidligere. Han Immanuel, Gud med oss. Han til stede. Og jeg får bruke meg selv som et eksempel, da, selv om det blir kanskje for deg en rar parallell, så jeg bare lyst til å prøve å se hvor den hellige ånd leder det, fordi at frem til for ikke så veldig lenge siden så jeg sliter fryktelig med mine fysiske øyne. Altså mine fysiske øyne, jeg har slitet fordi at, kan man si, jeg startet opp med at jeg så veldig greit, eller jeg hadde egentlig en skade når jeg var født, men så justerte synet seg sånn at jeg kunne gå uten briller, og alt var greit, og så ble det noe med dette at jeg hadde jo da levd et liv, og så begynte øya å bli dårligere. Og det noe med i vandringen, så det et eller annet med at vi stivner litt til i pupillen, sier de. Jeg vet ikke om du gjør det åndelig, men det noe med det at når du har gått arbeidet, så du på en måte litt sånn, ja, det ting som stivner. Så i hvert fall så begynte jeg, måtte jeg gå til optikker og diverse forskjellige ting, og så begynte jeg å få mer og mer trøbbel med øya mine. Og du tenker, ja, hvorfor skal du snakke om det? Jo, det, jeg bare prøver å tenke parallellen nå litt i forhold til det åndelige. Og kan du si, etter hvert som jeg da sleit med disse øya, så ble jeg mer og mer mysa, og jeg begynte å se sinna ut, jeg begynte å få sinna rynke, og det ble liksom en del sånn som skjedde fysisk med meg, fordi jeg så dårlig. Og uansett hva slags briller jeg greide å tre på disse øya mine, og det kostet jo skjorta, så det jo helt utrolig hva det koster for briller i Norge. Og du ble jo grinete bare av det. Ikke sant? Det var noe med det at det kostet jo skjorta, og det var jo ikke bra nok. Uansett hva jeg putta på, så var det ikke bra nok. Jeg hadde konstant, jeg måtte dryppe øya, jeg var rød i øya, og jeg sleit så fælt at det, når jeg ikke så skikkelig, så gikk det utover på en måte hele min trivsel på hverdagen. Jeg har alltid elsket å lese, jeg sleit med å lese, jeg har alltid likt å liksom være ute, og alt var liksom bare et ork, fordi jeg sleit med å se klart. Og sånn tror jeg det litt i kristenlivet vårt, at når det så mye som kommer på, så vi ikke ser Jesus og skriften klart, når vi ikke ser hva han gjør midt iblant oss i dag, så gjør det oss litt sånn slitne og motløse, og vi prøver å ta oss i åndelige øyedråper, og vi prøver liksom å fikse på det. Men det liksom noe som sånn at det bare Jesus selv som må hjelpe oss, så vi får øyesalve, så vi ser. Så vi ser at han har ikke forandret seg. Han den samme. Han på møte der to og tre er samlet, så han midt iblant oss. Og du har enkelt, ikke sant? De forteller at de ser, altså noen ser jo, jeg vet ikke, jeg har ikke gjort det, altså noen ser jo engler. Og jeg tenker, så stilig. De ser det, og tenker, Ja, men det noe med deres åndelige øye, så de har fått åpnet opp øya, så de ser inn i en dimensjon. Noen, husker du det var en som pratet med meg og sier, du er jo full av gullstøv, og jeg tenkte, nei, ikke en av de der, tenkte jeg, de. Ser du gullstøv? Og jeg kikket ned, jeg så ikke noe som helst. Det var jo ikke, var ikke gulltråd en gang. Og jeg tenkte, en av de der, tenkte jeg. Men hva vet jeg om hva hun så i ånd?
hennes åndelige øyne. Altså, hvem jeg til å si at det ser du ikke? Altså, jeg har ikke så veldig stor tro på dette. Altså, jeg skal kanskje ikke si det da. Men altså, jeg ikke så veldig glad i dette her med gulltenner og gullstøv og alt dette her. Jeg synes det holder med det jeg ser i Bibelen. Jeg synes det ganske greit. Men selv om ikke jeg forstår det, så betyr det ikke at det ikke eksisterer. Og hvis et menneske ser det, ja vel. Selv om hun ser eller han ser noe jeg ikke ser, så betyr det jo ikke det at det, liksom, ja, nei, det, jeg ser det ikke, så da er det ikke sånn. Jeg ser ikke helbredelse, så da er det ikke noe helbredelse. Hvorfor har han ikke helbredet meg da? Og så begynner vi der. Men det faktisk de som ser og som opplever og som gjør det, og halleluja for det. Kom, la oss inspirere da, og være takknemlig og si at det takker Gud for deg at du ser. Og så har kanskje Jesus noe annet han har lyst til å vise meg. Og om jeg aldri ser en engel, eller om jeg aldri har noe der, det gjør vel ikke noe det. Jeg sier, jeg ser jo Jesus. Jeg ser jo helbredelser, jeg ser jo alt det der. Jeg synes det helt nydelig å få lov å se det jeg faktisk ser. Men tilbake til mine øyne da. Og det jo, kan du si, altså jeg synes jo egentlig det at det greit liksom å kunne, når øya funker da, så det veldig greit, kan du si. Så du blir liksom litt sånn desperat. Så det jeg hadde fikk muligheten til, og det jo helt vidunderlig at jeg fikk muligheten til det, jeg fikk muligheten da til å få en operasjon. Og da tenker jeg igjen, tenk om vi kan få en åndelig operasjon, sånn at vi får se klart. Og når du skal ha den, så må du ligge stille. Og det ikke alltid du liker det du ser. Og det kan hende noen ganger at når Herren åpner øya dine, så kan det være litt ubehagelig, for plutselig så ser du mer enn du hadde tenkt. Og da må du ha et forklaringsproblem. Fordi at da begynner kanskje sånne som jeg å si at nei, jeg ser ikke det du ser, ja. Jeg vet ikke helt om jeg liker det. Men det noe med det at når han viser deg ting, når han gjør det, så det noe med det at du skal få lov å se videre inn i det han gjør. Du skal få lov å se hvor stor han er. Du skal få lov å se hans trofasthet. Når du står midt i gjørma, så ser du ingenting, du ser bare gjørma. Men når du da ser han, når han løfter deg opp og han viser deg, så ser du at du faktisk løftet opp av den gjørma, at du satt på en klippe. Du ser noe lengre, du ser noe mer når du ser med hans øyne. Og på meg så gjorde de en kirurgi, de gjorde et snitt inn på øynene mine, og det helt utrolig. Jeg tenker Jesus kan gjøre det åndelig også. Så fjernet de da min linse, så satte de inn en linse som gjør at jeg faktisk nå ser alt for mye. Og det ganske slitsomt. For plutselig så ser jeg at hushjelpen hjemme hos meg, hun aldri hjemme. Plutselig så ser jeg hjemme hos meg, så ser jeg alle flekker og alt. Jeg tenker, å kjære, jeg skulle ha vasket taket. Og jeg ser at, å nei, denne dusjen, den jo helt å hjelpes. Og jeg ser detaljer på ting, jeg ser jo bøss og rundt, så jeg går jo konstant og gjør sånn. For jeg plutselig så ser jeg mer enn jeg så før. Før så var det liksom litt greit. For jeg så det ikke så godt. Og sånn er det åndelig også, at når du plutselig begynner å se skikkelig, så er det liksom ikke greit lenger at du har flekker på din åndelige kjole. Det er liksom ikke greit lenger at du bare baksnakker pittelitt. Det er liksom ikke greit lenger, for plutselig så ser du det. Og når du da ser det, og du ser deg i speilen, og du speiler deg i skriften, så ser du, oi! Og da har du liksom lyst til å bare gjøre om hele øyekirurgien og gå tilbake til da du så dårlig. For det liksom så mye lettere når man ikke ser. Når man litt sånn åndelig bedøvd, når man ikke ser. For det klart det at det som jeg har snakket om, at hvis du ser hva skriften sier, så må du handle på det. Og det ikke alltid så lett. Den dagen jeg ble frelst, så var det så at for meg så var det ikke sånn at liksom Jesus kom inn, og det var liksom fire engler, og det var ikke englesang, det var ikke noen sånn voldsomme greier, det var ikke sånn at jeg gråt og løp fram og bøyde kne og ba om velsesbønn eller noe som helst. Det var for meg så var det erkjennelsen at skriften var sann. Det var min frelsesopplevelse. Plutselig så åpnet Gud øya mine, så jeg forsto at Bibelen er det autoritære ordet fra A til Å. Det var Bibelen som nesten bare ramlet ned i hodet på meg. Var fordi at jeg hadde alltid sagt at denne Bibelen, den er bare skrivet av folk for å holde folk nede.
Jeg hadde angripet denne Bibelen i forkant. Jeg hadde sagt at nei, det er bare det jeg skriver av sånne teologer for å bare maktmisbruk. Det er ikke Guds ord. Det jeg skriver av folk. Jeg hadde angripet denne Bibelen, for jeg ville ikke tro på det som sto der inne. Og kan du tro, mitt første opplevelse var når Jesus opererte mine øyne, og sånn at jeg kunne se at skriften var den høyeste autoritet. Ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Ordet ble kjød og tok bolig midt i knollen min, for å si det på godt søring. Og når jeg forsto i min nyfrelste uslipte tilstand at denne boka var sann, så tenkte jeg, nå har jeg et problem. Fordi at jeg levde jo ikke sånn. Jeg forsto at hvis den boka er sann, så må jeg endre mitt liv. Hvis hele skriften er sann, fra første Mosebok til åpenbaringsboken, da må jeg ta konsekvensene av det. Og det var så voldsomme konsekvenser. Jeg har vitnet om det at jeg dro jo hjem og jeg begynte å grave, for jeg hadde så mye rart i skuffer og skap og alt mulig rart. Og jeg hadde masse alternativt, jeg hadde masse forskjellige greier. Og jeg måtte liksom bare grave frem alt, fordi at jeg skjønte at jeg kunne ikke kombinere det livet som jeg hadde før med det livet som Bibelen snakket om. Det var liksom ingen som prekte til meg det. Jeg skjønte ikke det, at du faktisk sto i apostlenes gjerninger, at de tok alle disse amulettene sine og alt dette og kastet på bålet. Jeg visste ikke det, for jeg leser det etterpå. Jeg bare visste at når skriften er sann, så må jeg leve etter den, uansett om jeg erfarer det eller ikke, så er det sånn det, som det står. Det står skrevet, det står at det er skrevet, det står skrevet, det står skrevet, det står skrevet. Uansett hva de kommer med, så står det skrevet. Og når øya dine ser det, men du vet, så kom dette her med at jeg så det, jeg leste det, og jeg praktiserte det, og så så jeg det ikke. Og så tenkte jeg, ja, men er ikke skriften sann? Jo, den er sann. For det hadde jeg fått overbevisning om. Og så begynte jeg å tenke, ok. Det er ikke noe gærent med Gud. Det er ikke noe gærent med skriften. Hvor ligger feilen? Det er en veldig farlig antakelse å ta. Selvfølgelig skal du ikke tro at det er Gud og skriften, det er ikke det. Men når du begynner å tro at du ikke er bra nok, når Jesus har sagt at du er bra nok. Jeg startet med frelsesfryden, ikke sant? Gleden hvor jeg visste. Jeg var en ny skapning i Kristus Jesus. Alt det gamle var borte. Alt var nytt. At jeg hadde fått lov til å bli renset rein i Jesu Kristi blod. Jeg hadde fått tiltale ifra Herren på at jeg var god nok, jeg var bra nok. At fortiden min, den var ikke lenger. At jeg nå var en ny skapning. At jeg kunne få lov å stå ren og rettferdig, himmelen verdig. Og jeg følte meg elsket, jeg følte meg rein innenfor Gud. Men så plutselig så kommer dette her, ja, men... Og plutselig når jeg så meg i speilen, så så jeg ikke lenger en ren skapning. Ja, men du får ikke til det, og det er gærent. Og så begynner du da, ikke sant? Ja, jeg må be mer. Jeg må lese mer. Jeg må faste mer. Jeg må gå mer på møter. Jeg må gjøre. For da, ikke sant? Da får jeg tilbake denne følelsen av å være bra nok, av å være god nok, når jeg ser meg i speilen. Men det er noe med det. At Herren må gi oss øyne så vi ser. Så vi ser at vi er faktisk, Bibelen sier, når du er i Kristus Jesus. I ham har du alt. I ham er du renset og rein. I ham så har du alt det han har sagt at du har. Det å faktisk å kunne se det når du ser deg i speilen. Så ja da, du ser det ytre skrotet. Vi roter det til. Men det har noe med det at i Kristus Jesus så er alle ting mulig. Og da må jeg åpne øynene mine og se det. Når du hører om krig og rykter om krig, hva skal du gjøre da? Og da skal jeg, ja, ikke sant, løft blikket. Løft blikket. Se opp på ham. Det står i salmen, så står det, de så opp på ham,
Og hva skjedde? De strålte av glede. Det er om rett og her, har Jesus forandret seg? Er han den samme som da han frelste meg? Er han den samme som da du kom til tro? Er han den samme? Han frelste meg selv om jeg ikke hadde gjort noen ting riktig. Jeg var en rabagast av et Ja, jeg skal ikke si hva jeg var engang. Jeg røyka som en skorsteinsfeier, og du verden, altså jeg kunne drikke hvem som helst under bordet. Jeg var formann i Eidsvoss øl- og badeklubb, og var stolt av det. Jeg hadde fri pass inn på Ås bryggeri, for å prøvesmake alle slags greier. Og det var liksom, og jeg var ikke noe silkesøt pusemor av noe som jeg slag, og likevel så kom Jesus og sa, henne vil jeg ha. Jeg vil ha henne. Jeg rakk ikke å gjøre noe riktig for å bli frelst. Jeg rakk ikke å gjøre noe riktig for å forstå at Jesus elsket meg. Jeg rakk jo ikke å omvende meg. Jeg rakk ikke en omvendelsesfrelsesbønn engang. Jeg rakk jo ikke det engang. Jeg tenkte, kjære Gud, hvordan i all verdens da? Så jeg har jo stusset på det og tenkt på, er jeg frelst da? Jeg har jo ikke bedt den der grusomme omvendelsesbønnen som han på en måte skal liksom. Jeg tenkte, skal jeg bekjenne alle mine synder? Kjære tid, hvor god tid har du liksom? Jeg kunne sitte i en uke, og enda hadde jeg ikke kommet på alt. Jeg hadde et rulleblad som ikke lignet noe som helst. Men skulle jeg liksom. Men Jesus han sa det, jeg vil ha deg. Og jeg erklærer, du er en ny skapning. Du er min. Jeg trengte ikke å gjøre noe da. Hvorfor skal jeg gjøre noe nå for å være bra nok? Er Jesus den samme? Han har ikke forandret seg. Det er ikke noe skiftende skygge i ham. Det er ikke sånn at han er dårlig, sånn som vi vet vi har dårlige dager. Det hender noen ganger så fortsatt, altså jeg er jo frelst da, men det hjelper jo ikke det. Jeg har jo fortsatt det at jeg sier, vet du, bare advarer det rundt meg. I dag har jeg en mørk dag. I dag har jeg en mørk dag. Vær forsiktig. For du bare kjenner at noen ganger så er det så mye som drar deg. Du kjenner at humøret er liksom der nede. Og du kjenner at ånda, ja da. Men likevel så du sliter litt med å dra deg opp. Du kjenner liksom alt har liksom bare gått i tull og i ball. Og du kjenner at nei, det er bare å advare deg rundt. I dag har jeg en mørk dag. Vær forsiktig. Jeg og mannen min, vi har jo sammen. Selvfølgelig. Nei, det er ikke noe selvfølgelig i dag forresten. Det er jo heller ikke. Men i hvert fall, mannen min og jeg, vi har vært sammen i 27 år. Vi har vært gift i 20 av dem. Snart 21. Vi hadde vært gift i ett år da jeg ble frelst. Og vi har jo da to døtre. Og det for han å være mann og vokse opp med tre jenter i huset. Altså, han vokser opp med tre jenter i huset. Fordi at han må jo oppdras til å lære seg hvordan ting fungerer. Det er ikke lett det når du er enebarn, for han er jo enebarn. Han har aldri hatt noen søstre å bryne seg på. Han har liksom bare hatt mora si. Og det at han på en måte da har vokst opp som mann, for han startet jo som en ung villstyring, og så ble vi sammen, og så ble det jo barn, og så alt det der. Så han måtte jo på en måte lære seg alle disse tingene. Og han måtte også lære seg det der med at når du har tre damer i hus, så er det visse tider hvor du bør gå varsomt. Uansett om du er frelst, uansett om du er en nyskapning i Kristus Jesus, uansett så har du noe med at ting går opp og ned. Og du vet jo det som var at noen ganger så glemte jo han hvilken tid på døgnet det var, hvilken tid på måneden det var, og så trampet han i salaten, så du sang etter, og da fikk han så hatten passet. Men vi var likevel frelst. Og det er noe med det at ting kan gå opp og ned, vi kan være i åndelig litt sånn ubalanse, men Jesus har ikke forandret seg. Han er i går og i dag den samme ja, til evig tid. Han går midt iblant oss i dag. Ja, han døde. Men ja, han sto opp igjen, og han lever i dag. Han lever i dag, og han gjør sine gjerninger i dag, gjennom sitt folk, i sin menighet. Han har overdratt autoriteten til sitt folk, til sin menighet, til å forløse og gjøre de samme tingene som han gjorde da han gikk på jorda. Han har bare overgitt sitt
fysiske legeme. Nå har vi den hellige ånd, den krafta med Guds nærvær som bare forløser helbredelser iblant oss i dag. Han den samme. Og må han bare gi oss en kirurgisk greie sånn at vi virkelig ser at han har ikke forandret seg. Det hjelper ikke, uansett hvordan du vrir og vrenger på det, så har ikke han forandret seg. Han den samme. Han den samme i Afrika, han den samme i Norge, han den samme i Harstad. Dette ikke en hard stad, dette hans stad. Det ikke noe som heter Sortland, det heter faktisk, for meg så heter det Blåbyen, fordi at den himmelsk, og den kongelig, og den bare innstiftet av Gud, alt sammen. Vi bare vrir om på alt dette her, for vi må se med hans øyne. Når du ser på områdene her med hans øyne, når du ser hele Nord-Norge eller Finnmark, hele, altså overalt her, så burde du se det med hans øyne. Han ser på det, og han har så, han fryder seg fordi at han gleder seg over å se alle av hans folk som nå popper opp her og der, og tror han, og ser han, og våger å ta han på alvor og tro det han sier. Jeg har fått se Jesus, ja, jeg har det, jeg kan skryte av det, halleluja, la oss bare skryte. Jeg har fått lov å se ham. Men du skjønner, det nåde alt sammen. Det bare nåde, det ikke noe som du kan gjøre deg fortjent til. Den akkurat den samme Jesus som traff meg, som du sang etter i denne pinsemenighet som jeg da var i Philadelphia kirken i Holmestrand. Han akkurat den samme Jesus åpnet øynene mine sånn at jeg kunne få se ham plutselig inne i møtelokalet en dag. Den samme Jesus den som bor i deg. Jeg skulle ønske at vi kunne se oss i speilen og se at vi bra nok. Ja, det kanskje ting du trenger å rydde opp i. Ja da. Og jo nærmere du kommer inn i hans lys, jo mer du ser, jo mer han får reparert øya dine, jo mer ser du kanskje de tingene som trengs å ryddes. Sånn som, ikke sant, når jeg da kommer hjem etter å ha fått en øyeoperasjon og ser plutselig alt. Og tenker, kjære vene, hvor skal jeg begynne hen? Liksom? Det mulig? Jeg glad jeg ikke har så svært hus. Det noe sånn, hvor skal jeg begynne hen? Jesus, jeg ser jo det at det her det mye å rydde opp i. Hvor skal jeg begynne hen? Men du må ikke bli motløs av det. Begynn da. Det noe med det at han gir oss kraft. For hver eneste dag. Han gir oss kraft for absolutt alle valg vi tar. Absolutt alt som vi trenger i dag. Og så som Jesus, ikke sant? Vi sier han har ikke forandret seg. Hvordan var det han behandlet mennesker? Han gikk under, og så løftet han. Altid. Det var liksom ikke sånn, ja, se der, ja, spedalsk, ja. Hva det du har gjort for noe? Ja, du får sette deg bort i hjørnet der til du har omvendt deg, og du har liksom fått ryddet opp i livet ditt. Nei, Jesus, han kom og han tok på dem. Han holdt rundt dem. Når vi var i Afrika, så var de var så forundret når vi var der sånn, fordi at vi var ikke, altså, vi var ikke redde for å holde rundt mennesker som hadde HIV, AIDS og alt det. Vi bare tok dem i armene, men tenkte vel ikke noe på det, kjære vene? For det var jo så nydelige og verdifulle mennesker. Vi tok opp unger som hadde både det ene og det andre sår, tenkte ikke på det. Det noe med det. Hvordan det Jesus her? Han tar opp oss uansett om vi fulle av det ene eller det andre. Han bare tar oss opp og holder rundt oss. Og det, vi skal bare gjøre det samme som han gjør med. Vi hadde på et tidspunkt der jeg bare lyst til å fortelle det. Jeg har ingen annen som det passer inn akkurat her, men bare ta en sånn liten sånn inn i klamme her. For jeg ble minnet på det. Jeg hadde lyst til å fortelle det. Når vi var der nede, så vi var i en kirke, og jeg elsker sånne kirkebygg. Vi kan ikke ha sånne kirkebygg her, fordi at vi har et litt interessant vær. Sånn 4 årstider og sånt, og det var interessant å fortelle om når vi var der nede, for de var jo sjokkert hvordan det var, og hva er snø, liksom. Men i hvert fall så hadde de en utrolig herlig kirke. Den var kanskje på størrelse med den her, med Bishop Paul. Sånn cirka. Sånn hvis du kan tenke her. Da, cirka. Det var omtrent denne størrelsen her. Men det var ingen vegger. Det var sånn der blikktak. Men det var ikke noen vegger.
Det var liksom, det var åpent alle veier. Det var så herlig, for når lovsangen lød, vet du, så var det ikke noe vegger til å holde det inne. Det bare lød utover hele området, alt som var. Det var helt herlig, og beste aircondition som var. Det var jo helt nydelig. Og det å bare være der mellom møtene var helt fantastisk. Bare være i det der kirkelokalet innvia av Herren. Altså, det hadde reisverket, og det hadde takplater, men det var ikke noe mer. Ingen dør, ingen vinduer, alt var bare sånn. Du kunne bare gå ut gjennom veggen hvis det var noe du skulle, og så kunne du bare gå fint inn igjen. Veldig greit. Høner på møte. Ja, det, til og med hønene har vett på å gå på møte. Det er så alldeles nydelig. Og det, men i hvert fall da, så var det mellom møtene der sånn, så var det noen damer, og vi sliter med språk og litt sånn forskjellig, og det er klart, man har ikke alltid tilgang på tolk, men det, det er noe armer og bein og diverse sånt nå. Så var det da noen da som våget seg på å komme bort når vi satt og slapp av. Og de pekte, ikke sant, og de liksom forklarte på en sånn vis at jo, vi trenger forbønn. Fordi de turte ikke å gjøre det på et vanlig møte, fordi at det kan si kvinner og så videre og sånn. Så de kom jo da, ikke sant, med sine liksom litt sånn, og så peker de også litt sånn, ja. Og så fikk vi lov til å be for den ene, og liksom det er litt sånn, ok, er det liksom sånn, eller er det liksom, du prøver liksom å finne ut. Og så etter hvert da, så var det bare strålende, ikke sant, bare, ja, ikke sant, og du skjønte, oi, dame har blitt helbredet i denne flotte lille kirken midt imellom møtene. Og så, hvor det er Anna da, som selvfølgelig da kommer løpende og liksom bare, ja, liksom jeg også. Så tar vi jo tak i disse damene som allerede er der. Så sier vi, kom, vær med, legg hendene på. Og de bare, jo, legg hendene på. Så vi oppmuntret de andre til å være med, til å gjøre det her. De visste ikke at de kunne det. Men Bibelen sier at dette kan du. Men vi bare sa, jo, bare gjør det. Og så opplevde de, når de også var med og la hendene på folk, så oppdaget de at det var jo ikke predikanten som hadde salvelsen og smørgelsen og alt dette greiene. Det var ikke det det lå på disse hvite menneskene. Nei, de kunne jo, for det står, dere skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbrede. Og de fikk se det. De fikk se det fysisk. De fikk se fysisk at Gud brukte dem, og når de så det, ja, da var det jo ikke noe som kunne stoppe noe som helst. Det er noe med at når du ser det, skjønner du, så kan du ikke si etterpå at du ikke har sett det. Da handler du på det. Og denne fryden og denne gleden på disse damene, i det der, altså, vi fikk jo ikke muligheten til ordentlig liksom, å forstå alt hva som skjedde. Vi fikk jo litt hjelp fra en som kom og tolka etterhvert. Og de, var jo, de ble jo helbredet, og de ba for og med hverandre. Og de så det, både med sine åndelige øyne og sine fysiske øyne. At Bibelen og Guds ord er sånn. Og dette her med å hjelpe hverandre med å se. Hjelpe hverandre med å tørre. Hjelpe hverandre med det faktisk å tro at han er i går og i dag den samme. Har Jesus forandret seg? Hallo? Nei. Han er den samme i et bygg hvor det ikke er noe som er flotte lysekroner og ting og ting. Han er det samme her hvor vi ikke trenger å tenke på hverken høner eller noe som helst. Han er den samme. Han bryr seg ikke om stafasjen. Han bryr seg om hva du ser. Hva du ser. Og jeg merker det selv at etter hvert som jeg går med han, så ser jeg mer. Og jo mer jeg bare fortsetter å gå, så ser jeg mer. Og hva ser jeg mer av? Jeg ser mer av hans storhet. Av hans herlighet. Av hans skjønnhet. Av hans overlegenhet. Av at han er den han sier seg å være. Jeg ser at når jeg blir urolig, og jeg fester blikket mitt på stormen og alt som er rundt, så ser jeg at jeg begynner å synke, men det er ikke, jeg synker ikke. Jeg begynner å synke. Men så er Jesus der. Så strekker han handa ut. Så fester jeg blikket på han igjen. Og så bare drar han meg opp. Og så får jeg lov å gå på hans ord. Hans ord sier bare, kom. Kom. Jeg tror det at vi må igjen få lov å se hverandre med hans øyer. Når jeg ser på dere og vet at Jesus bor i hjertet. Når jeg ser at Jesus bor der sånn, så skylder jeg å behandle deg sånn. Om det faktisk er Jesus jeg snakker med. Fordi at han bor i deg. Medvandrere.
Nådesøsken. Det er samme hva det står på veggen av lokalet der hvor du er. Vi kjenner Jesus. Og så er det sånn, som en herlig sogneprest i Holmestrand preker så nydelig om. Han heter Sorle Hovdenak, og han sier, i min fars hus er det mange rom. Og det er så herlig når vi er på besøk hos han, hos sognepresten, og han står der, og han legger ut skriftene, fylt av den hellige ånd og ild, som en sånn glød og en sånn levende tro, hvor han står der, og hvor bare alle disse konfirmantene, og alle de bare fryder seg og ler, og hvor alle andre også bare kommer og bare sender, hva har skjedd med presten vår? Jo, han elsker Jesus. Han er fylt med den hellige ånd og ild. Han elsker kirken, han elsker sitt folk, han elsker forsamlingen. Dette er ikke bare en jobb, dette er hans liv, hvor han står der og bare forkynner, så du kjenner at uansett hvor du sitter i denne nydelige kirken, med alt dette som har blitt pusset opp for millioner og millioner, de kaller det kulturkirken, og de har all verden, så kommer presten, og så bare taler han ut Guds ord, og så kjenner du får mat. Det har ikke med stafasjen, det har med hjertet til den som forkynner og bor. Og jeg elsker å besøke hans kirke, og han elsker å besøke vår. Vi har bønnemøter, vi kommer på kryss og tvers. Når han legger hendene på meg, så merker jeg hvordan Guds omsorg og Guds kjærlighet strømmer gjennom handa på denne nydelige sognepresten. Og han har en kollega som er også helt enorm, som forretter i begravelser. Og han har en sånn kjærlighet og omsorg ifra skriften og ifra Jesus selv, som gjør at mennesker får lov å møte all trøstens Gud. Det handler ikke om hva det står på veggen. Det handler om hva du har her inne. Hva ser du? Hva ser du? Kjenner du Jesus? Kjenner du skriften? Kjenner du han? Kjenner du Jesus? Han som ikke har forandret seg. Han er i går og i dag den samme til evig tid. Det har ikke noe med hva jeg føler. Han er akkurat den samme som den dagen han flyttet inn i hjertet mitt. Han er akkurat den samme som da han flyttet inn i hjertet ditt. Du sier, jeg kan ikke noe, jeg er ikke bra nok. Har du hørt sånt fjås? Det er en løgn fra avgrunnen, for Jesus, han ser på deg og sier, du er god nok, for jeg har renset deg i mitt dyrebare blod. Du er hellig, du er ren, du er rettferdig, fordi du står innenfor Faderen, dekket i hans blod, fordi han har gitt et offer en gang for alle. Så har han helliggjort oss, så har han renset oss, og han lever for å gå i forbønn for oss i dag. Og han sier at, far, ser du, folket mitt, og så ber han for oss, og så taler han ut over oss, og så sier han, Helligånd, gi dem den kraften, gi dem det de trenger, for på grunn av at jeg har betalt prisen. Prisen er betalt. Det er ikke noe mer pris å betale. Jesus betalte alt sammen med sitt dyrebare blod, så gikk han en gang inn og sona, så får vi lov å stå. Og så kan vi få lov å se opp til ham. Så kan vi få lov å stråle av glede. Han er den han sier seg å være. Og det er det jeg kjenner liksom. Ja, når jeg ser på ham, så ser jeg min egen tilkortkommenhet. Jeg gjør det. Men jeg velger å se på ham. For i ham, så er alt makt jeg i ham. Som gjør meg sterk. Ja, jeg vet at jeg aldri kommer til å være perfekt. Ikke du heller. Ingen av oss kommer til å få det til. Det er kun en som har fått det til. Men når jeg løfter blikk og jeg ser på han, så ser jeg, jeg kan få det til. Vis meg ditt ansikt, Jesus. Vis meg ditt ansikt. Det er en sang som bare går igjen og igjen og igjen, som jeg bare fikk i hodet en lang gang. Jeg tror, jeg vet ikke om det var forrige uke eller hva. Og det er en som heter Paul Wilbur. Han synger, show me your face, Lord. Show me your face. If I can just see your face, I can make it through another day. Hvis jeg bare får lov å se ditt ansikt, Jesus, så kan jeg, hvis du viser meg ansiktet ditt, hvis jeg får lov å se, liksom Herren vil signe deg, bevare deg, Herren la sitt ansikt lyse over deg, sitt ansikt, sitt åsyn, sitt ansikt. Hvis jeg bare kan få lov å se ditt ansikt, så kan jeg komme gjennom en dag til, så kan jeg klare en dag til. Hvis jeg bare får se, hva ser du? Se. Show me your face, Lord. Som Moses. I den gamle pakt fikk lov å se Herren ansikt til ansikt.
På grunn av Jesu blod så kan vi nå se ham ansikt til ansikt uten å måtte dø, uten å ta skade av det. Men når hans ansikt lyser over deg, så ser du at ja, jeg trenger Jesus. Jeg trenger din renselse. Jeg trenger at du gir meg av din kraft hver dag. Jeg trenger at du renser meg, Herre, hver eneste dag. Men ikke påstå at du er en synder frelst av nåde, for det er du ikke, for Bibelen sier at du er en ny skapning i Kristus Jesus. Alt det gamle er borte. Alt har blitt nytt. Du er ikke lenger en synder. Du er en ny skapning i Kristus Jesus. Ja, du vil synde, men vi har en frelser som har renset deg for alle ting, for alle tider. Og det er noe du skal tro når du ser deg i speilen. Du er ikke bare en uskyld synder. Du er kalt, salvet, utvalgt av Herren selv. Et hellig presteskap, står det. Jeg siterer skriften for deg. Gå og sjekk. Du er bra nok. Fordi Jesus sier at du er bra nok. Slutt å høre på den løgnen som sier at du ikke er bra nok. Du er god nok. Du er elsket av himmelens Herre. Han ser på deg og smiler. Herrens åsyn. Når han ser på meg, så ser han det Jesus har gjort. Han ser blod. Han ser soningsoffre. Han ser, yes, prisen er betalt. Greit. Da forløser vi. På grunn av det tør vi å gå. Hva ser du? Hva ser du? Ser du på ham, eller ser du på deg selv? Mitt forslag er, se på deg selv gjennom hans øyne. Og når du ser deg selv gjennom hans øyne, så skal du få se bruden. Jesu Kristi brud. Smykka, rense, forberedes til et bryllup i himmelen. Så hva ser du? Ser du at han er den samme? Ser du at han ikke har forandret seg? Ser du at du er bra nok? Uansett hva du gjør, ser du det? Og på det grunnlaget så står det, det du setter foten på, gir deg. Joshua sa han, gå så sterk som du er. Så si ikke at jeg er svak. Si ikke at jeg ikke klarer det. Si ikke sånne ting. Begynn å bekjenne Guds ord over livet ditt. Alt. Hvor mye er alt? Alt møkte jeg i ham som gjør meg sterk. Hva ser du? Jeg beklager at jeg ikke har slått opp Bibelen. Jeg har den her. Jeg har handa på den. Jeg er Guds folk. Du kan sjekke det jeg har sagt. Jeg burde sikkert ha lest en haug med skriftsteder, men jeg bare taler ut fra det jeg kjenner i ånda mi. Jeg bare kjenner at Guds ord bare kommer og sier også til meg. Når du peker på andre, så er det minst 4 fingre som peker på deg. I det øyeblikket du gjør det, og jeg kjenner det selv. Solfrid, hva ser du? Hva ser du? Vet du hva? Jeg ser et folk. Jeg ser et folk, meg selv inkludert, som Gud er i ferd med å utruste til den siste tida. Jeg ser et folk som er i ferd med å bli helbredet. Jeg ser relasjoner som begynner å bli helbredet. Jeg ser at brutte forhold blir bare leget ved Jesus sår. Jeg ser at gamle ting som har ligget der sånn, blir bare dekket av Jesu blod. Og så er det bedøvd. Det er der, men smerten er borte. Jeg ser et folk som reiser seg og blir både fysisk og psykisk helbredet.
Jeg ser et folk som reiser seg og river ned skilleveggene imellom menighetene på en sånn måte at vi bare samles alle sammen og priser den levende Gud, for vi ser ikke lenger på oss selv og hva vi har. Vi har blikket festet på ham. Jeg ser et folk som står hånd i hånd, skulder ved skulder, som står der og kjemper sammen for at Guds rike skal ha framgang. Jeg ser et folk som igjen bøyer seg i Guds frykt og nærvær og hellighet innenfor Faderen. Jeg ser et folk som trekkes inn til Guds hjerte på en så sterk måte at alt annet bare detter av underveis. Jeg ser et folk som lar seg hellige, som lar seg rense, som lar seg drive av Guds ånd. Jeg ser et folk som igjen skal stråle. Så folk taler og sier, se hvor de elsker hverandre. Ser du det? Det kommer en bølge. Det kommer en vind. Det kommer hva noe enn du ønsker å kalle det. Men det kommer et Guds nærvær over Norges land. Som kommer til å skylle vekk alt skrot. Det kommer til å være, vi har hørt om bilder av demninger som sprekker. Vi har hørt om åndelig stormvær. Vi har hørt om brann. Vi har hørt om alle disse tingene. Og vet du hva? Nå kommer det. Nå kommer det. Gud reiser opp sitt folk. Da synger han her, vi er en hær, en mektig hær. Og jeg tenkte, i all verdens navn, vi er jo såret og forbinder hele gjengen. Alle er jo på sykestua, mer eller mindre, og ligger på sykeseng. Men nå har Gud begynt å helbrede sitt folk fysisk, psykisk og åndelig. Han har begynt å gjenopprette så utrolig sterkt. Tidligere var det nesten umulig å be for en kristen til helbredelse. Nå blir de helbredet i eninga. Gud reiser opp sitt folk. Gud gjør det her. Ser du det? Ser du det? Ser du det? Be det ut. Tal det ut. Det står i Esekiel 37, så står det om de tørre bena i dalen. Og hva var beskjeden Guds mann fikk? Han sa, profeter. Tal. Tal til ånden. Tal, så skjer det. Tal. Og igjen, så da tenker jeg, når det gjelder disse tingene som nå skjer, ikke si det er så smått og dårlig. I Jesu navn, omvend deg. Min Gud skal etter sin rikdom fylle all deres trang i Kristus Jesus. Min Gud er Herre. Jeg kommer imot deg i Jesu Kristi navn og bare befaler at sykdommer skal bøye kne for Jesus. Jesus er Herre. Jesus er Herre over Norge. Jesus er Herre over sitt folk. Jesus er den han sier seg å være. Han er kongenes konge, herrenes herre. Han er alfa og omega, som jeg har sagt flere ganger nå. Han har ikke forandret seg, og han er virkelig på farta til å berøre hele ditt liv. Bekjenn det. Hva ser du? Hva ser du? Ja, kanskje du må ha en øyeoperasjon. Men jeg tror faktisk at du allerede har fått det. For jeg tror du ser det. Jeg tror du kjenner det. Jeg tror du står i det. Jeg tror du går i det. Og jeg tror allerede nå at du kjenner at det som har vært uklart, det begynner å bli klart. Du begynner å se inn i disse tingene, så begynner du å tale inn i disse tingene. Vi taler inn i det usynlige, så drar vi inn i det synlige. Det er vår autoritet og vår makt som Guds folk. For vi er Guds folk. Vi er ikke noe hvem som helst. Vi er Guds folk. Hans eiendomsfolk. Vi tilhører ham. Nå har jeg preket lenge. Jeg ser noen er trøtte, og det er fullt lovlig. Vi starter tidlig, vi har hatt en lang helg. Men jeg vil gjerne at vi skal be sammen. Og hvis det faller deg naturlig, så vil jeg gjerne at du reiser deg. Hvis du synes det er mer greit å sitte, så gjør du det. Men jeg vil gjerne at vi reiser oss innenfor kongenes konge. Når vi henvender oss til ham. Takk, Jesus. Himmelske far, jeg takker deg for at du ønsker å løfte blikket vårt. Bort ifra våre omstendigheter, bort ifra alt som stormer, alt som gjør at vi ikke ser klart. Herre, takk at du står at vi kan be om å få øyensalve av deg, så vi ser. Så far, jeg ber om at vi skal få lov til å bare få
salva øynene så vi ser deg i all din skjønnhet, i all din klarhet, så vi ser din trofasthet, så vi ser at du den samme, så vi ser at vi kan se på oss selv gjennom dine øyne og se at vi bra nok. Herre Jesus, jeg ber om at din hellige ånd skal sette mot i hver eneste en til å våge å tro skriften sånn som det står. Og bekjenne skriften sånn som det står. Herre, jeg ber om at du skal berøre mine nådesøsken og meg. Mine medvandrere og meg. At du bare berører oss med din ånd sånn at vi enda sterkere ser det som i dine tanker, i ditt sinn, i dine øyne, og det du har. At vi også sterkere får åpenbaring i skriften om hvem du at du salver oss, så vi ser i skriften hva du har tenkt for oss. Og så takker jeg deg for at du helbreder ditt folk. Du helbreder oss til ånd, sjel og legeme. Så vi igjen skal bare se opp til deg og stråle av glede. Bare prise deg, Herre, for at det som blitt puttet inn i dag og i helgen, at det skal være noe som bærer frukt. Frukt som varer. Takk, Herre, at du aldri kom for å dytte oss ned, men du har kommet for å løfte oss opp. Så jeg ber, Herre, om at vi alle skal kjenne oss løftet opp på denne søndagen. Denne sønnens dag. Denne dagen da vi bare samles og bare løfter opp ditt navn. Må du ha all ære, Herre. Må du bare ha all ære. Må vi se deg. Herre, jeg ber for mine nåde søsken at de må få lov til å få se inn i det usynlige. Jeg ber om at de må få lov å se inn i din herlighet. At de må få lov å se, jeg vet ikke hva de ber om, Herre. Kanskje noen trenger å se inn, se at englene i arbeid som tjenende ånder for oss. At de kanskje trenger å se din ild, eller om de trenger å se helbredelse, om de trenger hva som helst, Herre. Jeg bare ber om at du skal forløse det. I alt ditt folk. Uansett hvilket kirkesamfunn. Uansett hva, så ber jeg om at din ånd må hvile over ditt folk. Takk, Jesus. Herre, du hellig. Du hellig. Du en tre ganger hellig Gud. Takk, Herre, for kjerubene som roper hellig, hellig, hellig. Takk, Herre, for erkjennelsen at du hellig. Takk, Herre, for hellig ånd som hellig. Takk, Herre, for ditt ord som den hellige skrift. Takk, Herre, for at vi helliget, Herren. Himmelske Far. Himmelske Herre. Show me your face, Lord. Vis oss din herlighet. Vis oss ditt ansikt. La ditt ansikt lyse over oss. Og vær oss nådige. Takk for den nåden som ble utgitt og utøst på nådestolen. På korset. Takk at det nok, Jesus. For Jesu navn bare forløser jeg frihet. Du kom for å sette oss fri. Jeg forløser frihet fra sykdom, fra menneskefrykt, fra angst, fra løgntanker om at vi ikke noe, at vi ikke bra nok. Jeg bare befaler frihet fra alt av jantelov. Alt av sånne ting, Herre. La det bare fly, Jesu navn. Herre, åpne øya våre så vi ser. Så vi ser. Jeg ber i Jesu Kristi navn til Gud Faders ære. Og ber om at du, Hellige Ånd, skal stadfeste. I Jesu navn. Amen. Takk, Jesus. Thank you.